Carla var en kjekk og rask liten cabincruiser. Hun arbeidet ikke, og hun var alltid på ferie. Hun dro hvor hun ville, når hun ville. Og når hun kom dit hun ville, kunne hun gjøre det hun ville. En morgen, det var like før morgenmøtet ved Storhavna Slepe- og Redningskompani, så kom Carla. Det var ikke vanlig at andre båter var til stede på disse møtene, men Carla var ikke genert av seg. «Hei, jeg heter Carla», sa hun. «Hei, Carla», sa Emily. «Jeg heter Emily, og dette er Freddy.» «Hei, Carla», sa Freddy. «Freddy», sa Carla. «Er du Freddy, din kjempeteddy?» «Det der var ikke noe morsomt, altså», sa Freddy. Men Emily lo. «Jeg synes det var ganske morsomt, jeg.» «Men det synes altså ikke jeg. Basta.» «Jeg heter Georg», tutet den største taubåten. «Hyggelig å hilse på deg, Georg Fisketorg», lo Carla. Sa Georg. «Georg Fisketorg», sa Emily. «Det var gøyalt. Og dette er Henrik. Hei, Henrik Fenrik», sa Carla. «Hei», lo Henrik. «Henrik Fenrik, så mye morsomt å finne på å si, Carla.» «Takk, takk», sa Carla. «Jeg heter Theodor», sa Theodor. Alle var spent på hva Carla hadde tenkt å finne på med hans navn. «Hei, Theodor, hyggelig å hilse på deg», sa Carla. «Har jeg hørt at du skal begynne å synge i fuglekor?» «Fuglekor», sa Emily, og så lo hun sammen med Theodor og Henrik. «Jeg synes det er så kult å høre på alle vitsene dine», sa Emily imponert. «Carla, den kule cabin-kryseren, det er meg», sa Carla. «Jeg har vært rundt i hele verden, jeg.» «Det har jeg også», sa Emily. «Kult», sa Carla. «Skal vi drive litt rundt sammen? Vi kunne jo være venner.» «Supert», sa Emily oppskjørtet. Og så begynte de to å ruse med motorene sine. Akkurat da snudde trafikksjefen seg for å begynne møtet. Taubåtene, og særlig Emily, var glad for at han ikke lot til å ha noe imot at Carla var der. Emily syntes Carla var akkurat en sånn venn som hun alltid hadde drømt om å ha. Gøyal, lur og kjempekul. «God morgen», sa trafikksjefen. «Det blir bare to jobber i dag. Freddy, jeg vil gjerne at du kontrollerer brandslukningsutstyret på forskningsskipet Rebecca.» «Skal bli sjef», sa Freddy. «Georg, Theodor og Henrik, det er en stor konteinerbåt jeg vil dere skal slepe inn. Det er meldt mulig uvær, og jeg vil ikke at noe skal gå galt.» Så ventet han seg mot Emily. «Emily, jeg trenger deg hvis det blir uvær ut på ettermiddagen, men jeg har ikke noe til deg nå på formiddagen.» «Supert», utbredt Emily. «Jeg mener, takk, sjef.» «Og lytt nøye på radioene deres», fortsatte trafikksjefen. «Jeg vil at alle er godt fortøyd når uværet bryter løs.» Han så skarpt på Carla. «Selv cabincruisere», sa han. «Er det klart?» «Ja, sjef», sa alle de andre idet han snudde seg vekk. «Ja, herr fabrikksjef», sa Carla. De andre taubåtene så forskrekket opp, men heldigvis hadde ikke trafikksjefen hørt henne. «Tenk at du kalte ham fabrikksjef», sa Emily. Og så fniste hun. «Herr fabrikksjef!» De andre taubåtene sa farvel og begynte på dagens arbeidsoppgaver, men Emily ble igjen ved kaia. Hun friste fremdeles av det Carla hadde sagt. «Er det ikke flott? Jeg har fri hele formiddag», sa hun til Carla. «Jepp», sa Carla. «La oss dra dit hvor de virkelig store båtene kommer inn.» «Ok», sa Emily. «Men vi må huske på at det kan være veldig farlig hvis vi kommer alt for nær skipsleia.» «Vet det», sa Carla. «Men det er så spennende.» Da de kom ut til skipsleia, stanset de. Langt borte så de Georg, Theodor og Henrik gjøre seg klar til å slepe den store konteinerbåten. De store båtene er nødt til å ta skipsleia for å komme i havn, og de kan hverken styre unna eller senke farten om andre båter kommer i veien for dem. Og skipsleia er markert med bøyer på hver side. «Kult!» sa Carla. «La oss kjøre over til den andre siden.» «Men vi har ikke lov til å krysse foran båter i skipsleia», sa Emily. «Ikke tull da!» sa Carla. «Den er jo så langt unna!» Og med det smatt Carla rett over skipsleia. «Kom da, Emily!» ropte Carla fra den andre siden. Emily så seg rundt. Konteinerbåten var ennå ganske langt unna.
Er hun redd her, eller? Ropte Carla. Emily visste at hun ikke hadde lov til å krysse skipsleia. Men hun ville så gjerne være Carlas venn, og siden det fremdeles virket trygt, så for hun over. Kult, sa Carla da Emily kom bort til henne. Var ikke det spennende? Men Emily var ikke så sikker på hvor kult det egentlig hadde vært. Nå vet jeg hva vi gjør, sa Carla. Vi drar ut til ytterklippene. Jeg vet ikke jeg, sa Emily. Det er veldig langt dit. Men det er så kule klipper der ute, sa Carla. Jeg tror det er best jeg spør trafikksjefen først, sa Emily. Det er ikke langt, sa Carla. Ytterklippene ligger jo like bak det store oljeraffineriet. Og hvis vi drar nå, så rekker vi å krysse foran den store konteinerbåten igjen. Emily så langs skipsleia. Konteinerbåten var kommet mye nærmere. Emily visste at en småbåt som krysset skipsleia kunne forårsake en alvorlig ulykke. Også for taubåter i arbeid. Nei, det er ikke trygt lenger, sa hun. Åh, du er så kjedelig, ropte Carla. Hvem gidder vel egentlig være venn med deg? Så smatt hun over, like foran konteinerbåten. Det var svært nære på. Emily hørte et høyt tut fra konteinerbåten. Og sinte stemmer fra de andre. Hei, se deg for, ropte Georg. Ja, se deg for, sa Henrik. Hun sa jeg er kjedelig, men det er jeg slett ikke, tenkte Emily. Jeg får dra over til henne og bevise det. Det er vel den eneste måten å få henne til å være venn med meg igjen på. Men etter å ha tenkt seg litt om, så stanset hun. Hun likte Carla veldig godt. Hun var gøyal. Den mest spennende båten hun noensinne hadde truffet. Men å bli med henne til ytterklippene uten å spørre trafikksjefen ville være å gå imot ordre. Theodor så Emily og kjørte bort til henne. Hei, Emily! Har du ikke hørt på radioen? Emily måtte innrømme at hun ikke hadde det. Det blir uvær, og havna skal stenges, sa Theodor. Emily håpet Carla hadde hørt det. Kom igjen, sa Theodor. Alle båter skal inn til kai. Theodor, er jeg kjedelig? Nei, sa Theodor. Hvem har sagt det? Carla? Ikke bry deg om det, sa Theodor. Du er en fin taubåt. Kom, la oss dra. Ja vel, sa Emily litt trist. Emily kastet et siste blikk mot ytterklippene. Så fulgte hun etter Theodor. Taubåtene forberedte seg på uværet og sørget for at alt var i orden og fortøyd. Jeg håper vi får se noen spennende lyn, sa Freddy. Jeg liker best når det tordner, sa Henrik. Gleder du deg til det braker løs, Emily? Spurte Theodor. Nei, ikke noe særlig. Lyn og torden er kjedelig. Akkurat sånn som jeg er. Det der hørtes da ikke ut som Emily. Taubåtene visste at det måtte være noe som plaget henne. Men før de fikk sagt noe, snudde trafikksjefen seg mot dem. Carla, cabincruiser er meldt savnet. Hun ville at jeg skulle bli med henne til ytterklippene, sa Emily. Kanskje hun har fått problemer der ute? Du og Theodor drar av sted og ser etter henne nå før uværet kommer, sa trafikksjefen. Skal bli, sa Emily. Og så bar det av sted. Da de kom fram til ytterklippene, kunne de ikke se Carla noe sted. Hvor kan hun være? Sa Theodor. Jeg vet ikke, sa Emily. Men kjenn på vinden. Nå bryter snart uværet løs. Idet de dro ut fra ytterklippene, kikket Theodor tilfeldigvis ut mot havet. Du! Det der ser ut som Carla! Hva i all verden gjør hun der ute? Jeg vet ikke, sa Emily. Men det er ikke noe sted for en båt som henne å være like før vi får uvær. Så de to taubåtene tøffet rett ut i åpen sjø.
Theodor var nervøs og litt spent. Tenk å være så nær åpent hav, og så like før et skikkelig uvær. Emily kjørte bestemt rett bort til Carla. Hva gjør du her ute, Carla? Har du ikke hørt varslene på radioen? Jo, sa Carla. Hun hørtes redd ut. Og da dro jeg fra ytterklippene med en gang. Men jeg var ikke sikker på hvilken retning jeg skulle ta. Vel, følg oss, sa Emily. Jeg kan ikke røre meg. Hvorfor ikke? Spurte Theodor. Fordi jeg er så redd for uværet. Akkurat da hørte de et voldsomt tordenskrall bak seg et sted. Åh! Sa Carla redd. Hørte dere det? Er ikke dere også redde? Jo visst, av og til, sa Theodor. Men vi vet bare at vi må være ekstra forsiktige. Da fikk Emily en idé. Carla, sa hun, hold deg fast i slepetrossene våre. Vi kan slepe deg i sikkerhet. Er du sikker på at dere klarer det? Spurte Carla engstelig. Ja, selvfølgelig, sa Emily. Det vi taubåter kan aller best er jo å slepe båter. Da Carla kjente den trygge følelsen av de to sterke slepetrossene, følte hun seg mye bedre. Åh, kult! Utbrøt hun. Taubåter er kjempekule! Takk skal du ha, sa Emily. Du er fremdeles ganske kul selv også. Carla lo. Nå hørtes hun mer ut som seg selv igjen. Hehe, jeg er ikke kul! Jeg er kald! La oss dra hjem, kompis! Ok, kompis, sa Emily og smilte bredt.